Ja, vi har fått æren av å varme opp for Mo I dag. Det er en veldig spesiell dag I dag. Mo slipper en ny plate for det første. Og min farmor blir 90 år I dag. Så stort jubileum I dag. Ja, nå skal vi spille en country-låt, vil jeg kalle det. Ooh.
have a woman's mind first. Throw